God morgen, Anna. Våken tidlig for å gå på et jobbintervju, sier du. Men hva er dette? Charlotte, din spirituelle romvenninne som hører på musikk i badet. Da vet du hva som gjelder. Hun vil være der i timesvis. Anna, kanskje det er på tide å komme seg ut av bokollektivet. Ta dine første steg til egen bolig på ungbolig.no.